I dag så er jeg her i Nipedalen i Bergen. Jeg går en tur på stien. Nei, jeg er ute og sjekker ut området der vi skal forhåpentligvis senere i dag filme en liten introduksjon til et nettkurs med John Hardang. Et nettkurs som heter Veien. Og derfor passer det kanskje greit, tenkte vi i hvert fall, å være her på denne skogsveien her ut forbi Bergen. Vi satser bare på at det ikke begynner å regne alt for masse. Det er liksom akkurat på grenseland værmeldingene senere i dag, så jeg håper da, hvis du holder nevene og ber litt, så kan du jo kanskje ta med været i Bergen. Vi ber om godt og laglig vær, sånn at vi får filme en god og fin introduksjon, sånn at mange får lyst til å ta nettkurset Veien med John Hardang.